Her i Drammen har vi mange av de samme utfordringene som andre kommuner. Vi møter en fremtid med mange flere eldre og flere med demenssykdom. Ensomhet og isolasjon kan vi ikke løse med bedre hjemmetjenester alene. Derfor planlegger vi nå fremtidens helse- og omsorgstjenester. Og vi ønsker at eldre skal kunne bo hjemme i sin egen bydel livet ut. Prosjektet har ikke bare handlet om å bygge sykehjem, men om å skape åpne og attraktive møteplasser for alle generasjoner i bydelene. Et viktig poeng har vært å utvikle helse- og omsorgsdistriktene på en måte som gjør dem i stand til å bidra positivt til steds- og byutviklingen der hvor de er. Vi har valgt å kalle konseptet helseknutepunkt. Og her på Gulskogen skal vi flytte helseknutepunktet ved siden av skolen, og det har vi valgt å gjøre for å skape et nytt tyngdepunkt i bydelen. Vi skal utvikle helseknutepunktene til å inneha noen kjernefunksjoner, som sykehjem, boliger og hjemmetjenester. Og så skal vi utvikle flere nye konsepter, litt avhengig av hva bydelen trenger og hva som finnes der fra før. Vi samarbeider med lag og organisasjoner, frivillig og næringsliv, om å utvikle nye konsepter. Vi har gjennomført aktiviteter som folkemøter og stedsvandringer. Helseknutepunktene er langsiktig planlegging. Her vi står nå er det i dag industri. Men kanskje i 2025 er det nettopp her vi får helseknutepunktet på Gullskogen. Vi ønsker også å bruke gamle bygninger som industribygningen vi ser i bakgrunnen. Vi i byplanavdelingen har jobbet tett sammen med helse og omsorg for å sikre at de bygningene vi bygger i forbindelse med helseknutepunktet skal bidra til samfunnsutviklingen på stedene der de skal bygges. Vi har også jobbet tett sammen med dyktige arkitekter med ulik fagbakgrunn som har hjulpet oss med å finne konsepter som er tilpasset hvert av de stedene det skal bygges på. Fremtidens eldreomsorg handler om å utnytte alles ressurser slik at de kan delta aktivt i lokalsamfunnet livet ut. Måten vi har jobbet sammen på her i Drammen er et av eksemplene du finner i den nye håndboka Aldersvennlig stedsutvikling. Der finner du også andre gode råd og tips til hvordan dere i kommunene kan jobbe sammen på nye måter.